Jeg skal i denne videoen vise hvordan man kan skjermdigitalisere et linjetema i ArcGIS-program. Her har jeg åpnet programvaren med et bakgrunnsbilde zoomet inn på deler av Trondheim. Jeg har også opprettet et nytt tomt temalag, min sykkelvei til NTNU. Og nå skal jeg skjermdigitalisere den sykkelveien jeg bruker fra mitt hjem til Dragvoll. Det gjøres ved å starte edit-funksjonen her. Her kan man lage nye tema. Du klikker her. Du kommer med opp med create feature dialog og en template. Så du må bare velge din sykkelvei til NTNU her. Og vi kan velge om vi skal danne linjefeature, hvor vi da må klikke for hver gang det skal være et knekkpunkt, eller om vi skal gjøre andre saker. For eksempel er det også mulighet for å ha en frihåndstegning, men da er min erfaring at det blir veldig mange knekkpunkter og veldig fort feil i den digitaliseringen. Min anbefaling er å bruke det enkle verktøyet her. Det man også kan passe på er at snappefunksjonen er aktivert. Hvis vi trekker ned her, så er det ulike snappefunksjoner her, og det er veldig gunstige saker å aktivere. Snapping er her på, og vi har fire snappefunksjoner som er aktivert. Og det kommer en sånn browser-over liten tekst her som forklarer det enkelte. Den som vi får veldig nytte av her, er at endepunkt snapping er aktivert. Så for å begynne å digitalisere, det er fint å zoome litt inn da, og det gjøres bare med å bruke hjulet på musen. Hvis man vil panorere litt, så kan man gjøre det ved å aktivisere Explorer-knappen fra map-funksjonen. Her har jeg zoomet inn på området for hvor jeg bor, og sykkelen min er i garasjen, så her var hvor jeg fikk starte sykkelturen. Da klikker jeg på linjeikonet her, beveger muspekeren ut i skjermbildet. En linje starter alltid i en node og slutter i en node, så nå kan jeg lage flere knekkpunkter som da beskriver form. Jeg sykler ut gaten her, og jeg sykler opp veimester Kroksgate. Og la oss se nå at hvis jeg gjør en feil, klikker helt feil, som veldig ofte kan lett kan skje, så kan man endre det ved å høyreklikke, og bare velge Delete Vertex. Da slettes sist registrerte nøkkel. Da må jeg avslutte foreløpig, og det gjør jeg med å dobbeltklikke. Nå er den linjen her selektert, så den er uthevet. Vi kan lagre foreløpig digitaliseringen, men vi må jo digitalisere mer. Da bruker jeg pan-funksjonen, og skal zoome litt ut, og tilbake på edit, og klikker igjen på linjen. Da kan jeg fortsette digitaliseringen, men nå er det viktig at den noten nå på neste linjesegment skal snappe til det som jeg allerede har digitalisert. Hvis jeg beveger den litt nærmere nå, så er den innenfor en toleranse definert som snappetoleranse. Så hvis jeg bare klikker nå, så vil første noten på neste linjesegment snappe dess til siste node i det linjesegmentet som allerede er registrert. Så klikker her, og de to nodene er nå på eksakt samme posisjon. Da fortsetter jeg bare registreringen. Jeg sykler oppover veimester Kroksgate. Men oi, jeg sykler ikke her. Jeg tar jo en snarvei opp her, så må jeg stoppe igjen. Det man kan gjøre også, hvis man har
digitalisert et helt linjesegment feil, mens den er markert nå, så kan man enten velge discard her, eller man kan klikke delete på tastaturen på hele denne linjen. Hele dette linjesegmentet som er markert nå, vil slettes. Synes det bra, så jeg velger å lave det. Ned ut. Kan panorere litt. Og fortsette å digitalisere. Igjen ser jeg at snappefunksjonen aktiveres, slik at donene helt identisk godkant. Fortsette. Digitalisere sykefloren min. Desto mer detaljert du ønsker å ha linjen din, desto mer bør du zoome inn. Og en frem på sånn. Så vi avslutter. Husk å lagre. Du kan velge zoom to layer for å se hele. Du kan velge clear for å deselektere.